For Emilsen Fisk så vil de endringene som nå legger til grunn gi en ekstra beskatning på 22,5 millioner i året, uavhengig av hvordan det går på resultatet. Og det blir store summer, og det er summer vi helst skulle ha reinvestert og sikret trygg drift og arbeidsplassene, og ikke minst de miljøutfordringene og det grønne skiftet som vi har tatt tak i allerede. Om Emilsen Fisk blir solgt eller ikke, det er noe som er opp til eierne. Men jeg kjenner eierne, og de har lokale verdier. De ønsker å være her, og selv om den ekstra regningen er dyr, så er det ikke noe de ønsker å gjøre. Spørsmålet blir om konsekvensen for selskapet blir så stor at det blir belastning og fortsatt sånn som det er i dag. Blir de tvunget til å selge eller gå på børs eller flytte som enkelte har antydet?